Klavdij Jadlowski en av verdens mest meriterte fektetrenere. Opp gjennom årene har han trent mange utøvere fram til EM, VM og OL-guld. Og han har til og med jobbet med Yuri Gagarin og de sovjetiske kosmonautene. I dag den ukrainske 80-åringen trener for både gamle og nye talenter i Oslo Fekteklubb. Klavdij har sin egen treningsfilosofi. Du skal øve så mye at alle bevegelser går på intuition. Og han har strenge krav til disiplin og konsentrasjon. Nå hvorfor venter? En stund. Ikke gjør det. Du ikke bann. Du sportsmann. Klavdij Jadlowski en streng og kontroversiell trener. Han gir alt for at utøverne skal oppnå maksimalt resultat. Trene vilje. Ja. Slå budsjent. Glemme om jeg vil ikke. Jeg trenger, ellers trenger ikke. Passer det til meg, ellers passer ikke. Ikke jeg vil. Jeg vil, men det ikke passer. Det tull, hvis jeg vil å gjøre. Klavdij har bestemte meninger om hvordan man definerer et talent. Han mener at utøvere som ikke legger ned maksimalt med trening, ikke talenter. Allsidighet også viktig, og du kan bli god selv om du starter med idrett sent.